Hei hei alle sammen! Hei sammen! Nå er det sånn at nå har vi fått beskjed om å være nok så mye hjemme. Og meg og Eivind og Ingelin da, vi er nok så sosiale av oss. Så vi begynner allerede å kjenne oss litt grann. Og vi begynte å tenke på det at vi får ikke se alle sammen i kirken til søndag. Så da hadde vi lyst til å lage en sangstund her hjemme. Var ikke det lurt? Det er helt supert, altså. Og da skal vi gjøre det nå. Så nå er du og din familie herved invitert til å ha en sangstund sammen med Eivind og Gunn. Yes. Ok? Det er Patrick som er bak filmkameraet her. Og han skal gjøre en god jobb med å filme. Så nå er det deres jobb å synge. Mm. Og da skal vi begynne med en sang som er veldig fin å synge nå. For jeg vet at det er noen som er litt redde nå på grunn av dette her koronaviruset. Og det er ikke så veldig rart. Det kan være litt skummelt. Men det er godt at vi har en å gå til, og det er Jesus. Og han har sagt at vi alltid kan være trygge hos ham. Det skal vi synge om nå. Så må dere være med på bevegelsene. Om jeg er liten eller stor. Oh, yes. Og da kan vi jo gjøre bevegelser. Så da må hele familien ut på gulvet. Og det er veldig bra. Det som vi skal gjøre nå, det er å fortsette med en sang som jeg tror dere drar kjensel på med en gang Eivind begynner å spille på en Jesus tok de små på fanget. Den kan vi. Oh,
sant det vi synger om. At Jesus han tar barna på fanget, og så er det trygt og godt å være hos Jesus. Det er bra. Dere, vi skal synge en til sang helt til slutt. Og det er den sangen som heter Jesus er troen min. Og den er jo veldig fin å synge nå i disse dagene. Og minne hverandre på det, at vi tror på Jesus. Og at Jesus han har lovt oss at han alltid vil være sammen med oss. Så med denne sangen, så sier vi takk for nå. Og så husk å synge. Tusen takk for nå. Gud velsigne dere.